Leksjon 1, bytransport. Hei, Anna. Har du lagt merke til offentlig transport i byen? Hei, John, ja. De fleste byer har pålitelige offentlige transportsystemer. Absolutt. Det gjør det mye lettere å komme seg rundt. Bruker du det ofte? Det gjør jeg. Det sparer penger på gass og parkering. Dessuten er det mer miljøvennlig. Nøyaktig. Har du prøvd de nye bussrutene? Ikke ennå, men jeg har hørt at de er veldig praktiske. La oss planlegge en tur med offentlig transport snart. Leksjon 2, koffeinsamtaler. Morgen, Anna. Hvordan går det med kaffehverdagen din? Hei, John. Jeg har vært oppmerksom på koffeininntaket mitt, spesielt om kveldene. Det er en god idé. Koffein kan forstyrre søvnen. Nøyaktig. Jeg har byttet til urtete etter klokken 16. Smart valg. Det er avslappende og koffeinfritt. Har du endret noe i rutinen din? Jeg har kuttet ned på kaffe også, men jeg nyter det fortsatt om morgenen. Det gir mening. Litt koffein kan være nyttig for energi. Definitivt. Balanse er nøkkelen til å opprettholde god helse. Leksjon 3, kundefokus. Hei, Anna. Jeg leste en interessant artikkel om bedrifter i dag. Hei, John. Virkelig? Hva handlet det om? Den diskuterte hvordan bedrifter blir bedre til å gi kundene det de ønsker. Det er avgjørende. Å forstå kundenes behov er nøkkelen til suksess. Nøyaktig. Hva mener du er den viktigste faktoren i dette? Jeg tror effektiv kommunikasjon er avgjørende. Det hjelper bedrifter med å forstå tilbakemeldinger. Absolutt. Å lytte til kundene kan føre til store forbedringer. Har du lagt merke til at noen lokale bedrifter gjør dette bra? Ja, det er en kafé som alltid ber om kundeforslag. Leksjon 4, bryllupsunderverk. Morgen, Anna. Jeg har nettopp kommet tilbake fra et vakkert bryllup. Hei, John. Det høres herlig ut. Hvordan var stemningen? Det var magisk. Bruden så fantastisk ut da hun gikk ned midtgangen. Jeg kan tenke meg. Spilte det musikk? Ja, organisten spilte en vakker sang på orgelet. Det må ha vært fortryllende. Sto alle opp for å se på? Ja, vi reiste oss alle og så henne komme inn. Det var et spesielt øyeblikk. Jeg elsker bryllup. De bringer alle sammen på en så gledelig måte. Nøyaktig. Det er fantastisk å se kjærligheten mellom to mennesker. Leksjon 5, politiske perspektiver. Hei, Anna. Har du fulgt med på nyhetene i det siste? Hei, John. Ja. Det er fascinerende å se hvordan kvinner er representert blant politiske ledere. Definitivt. Det har vært betydelig fremgang de siste årene. Jeg er enig. Kanskje kommer den dagen snart da vi har lik representasjon.
Det ville vært fantastisk. Det er viktig at alle stemmer blir hørt. Absolutt. Ulike perspektiver fører til bedre beslutningstaking. Har du sett noen nylige eksempler på at kvinner bryter barrierer? Ja, flere kvinner er ledende nasjoner nå, og det er inspirerende. Det er det virkelig. Jeg håper denne trenden fortsetter og vokser seg sterkere. Leksjon 6. Medisinsk innsikt. Morgen, Anna, jeg har lest om medisinsk praksis i det siste. Hei John, det høres interessant ut. Hva oppdaget du? Jeg lærte at noen ganger kan en lege gi injeksjoner med en nål som en del av behandlingen. Det er sant. Injeksjoner kan være viktige av ulike medisinske årsaker. Ja. De kan hjelpe med å levere medisiner raskt til pasienter. Nøyaktig. Og det er avgjørende å sikre at prosedyren utføres trygt. Har du noen gang måttet få en injeksjon? Ja, jeg husker at jeg var nervøs i begynnelsen, men det var ikke så ille som jeg trodde. Det er en vanlig følelse. Å forstå prosessen kan bidra til å lette angsten. Leksjon 7. Politiske perspektiver. Hei Anna, jeg har tenkt på arbeidsplasspolitikk i det siste. Hei John, hva med dem? Jeg tror politikken vil sette klare forventninger og retningslinjer for alle. Det er viktig. Tydelige retningslinjer kan forbedre produktiviteten og moralen. Absolutt. Det hjelper ansatte å vite hva som forventes av dem. Har du sett noen effektive retningslinjer på arbeidsplassen din? Ja, vi har en fleksibel arbeidspolicy som virkelig hjelper med balanse mellom arbeid og privatliv. Det høres flott ut. Fleksibilitet kan føre til mer fornøyde ansatte. Nøyaktig. Det viser at selskapet bryr seg om sine ansatte. Leksjon 8. Reiseplaner. Hei Anna, har du tenkt på turen vår ennå? Hei John, ja. Jeg ønsker å ferdigstille innkvarteringen vår snart. Det er en god idé. Har du noen spesifikke steder i tankene? Jeg vurderer den koselige hytta ved sjøen. Det ser perfekt ut. Høres flott ut. Det ville vært fint å slappe av ved vannet. Nøyaktig. I tillegg er det nær turstier. Det er perfekt for utendørsaktiviteter. Når vil du bestille det? Jeg skal gjøre det i kveld etter at jeg har sjekket tilgjengeligheten. Kjempebra. Jeg kan ikke vente på eventyret vårt. Leksjon 9. Kjæledysjråd. Morgen, Anna, jeg hørte at du får et nytt kjæledyr. Hei John, ja. Jeg er så spent på det. Noen råd? Selvfølgelig. Jeg tror det er viktig å inkludere en rutine i omsorgen deres. Det gir mening. En rutine ville hjelpe dem til å føle seg trygge. Nøyaktig. Sørg også for å sosialisere dem tidlig. Sosialt samvær er nøkkel. Jeg vil at kjæledyret mitt skal være vennlig med andre. Høyre. Og ikke glem trening. Det er viktig.
Jeg skal definitivt se på treningstimer. Takk for tipsene. Når som helst. Jeg er alltid glad for å dele kjæledyrråd. Leksjon 10. Hold deg hydrert. Hei Anna, har du drukket nok vann i det siste? Hei John, jeg prøver å. Hydrering er nøkkelen for god helse. Absolutt. Det hjelper med fordøyelsen, stoffskifte og generelt velvære. Jeg leste at det å holde seg hydrert også kan forbedre fokus. Ja. Det er utrolig hvor mye vann kan påvirke energinivået ditt. Jeg har ofte med meg en vannflaske for å minne meg selv på å drikke. Det er en god idé. Det gjør det mye enklere å holde seg hydrert. Jeg bør angi påminnelser på telefonen min også. Smart trekk. Å drikke nok vann er viktig for alle. Leksjon 11. Kollektivtransporttips. Hei Anna, planlegger du å bruke offentlig transport på turen vår? Hei John, ja. Jeg har hørt det er praktisk. Definitivt. Du kan kjøpe et ukeskort i en hvilken som helst billettluke. Det høres enkelt ut. Hvordan fungerer det? Du betaler bare én gang, og det dekker alle turene dine for uken. Det er fantastisk. Det vil spare oss for mye penger. Nøyaktig. I tillegg sparer det tid på å kjøpe billetter hver gang. Jeg gleder meg til å utforske byen med offentlig transport. Det er en morsom måte å se alt og møte nye mennesker. Leksjon 12. Salongshemmeligheter. Hei Anna, har du besøkt den nye salongen i nærheten av kjøpesenteret? Hei John, ikke ennå. Jeg har hørt at de tilbyr gode tjenester. Det gjør de virkelig. Jeg ble klippet der forrige uke, og jeg elsket det. Det høres lovende ut. Hva fikk du gjort? Jeg gikk for et trendy lagdelt snitt. Det ser friskt og stilig ut. Hyggelig. Jeg vurderer å få noen høydepunkter. Det ville sett fantastisk ut. Høydepunkter kan virkelig lyse opp utseendet ditt. Nøyaktig. Dessuten er det en fin forandring for sesongen. Du bør definitivt gå. Jeg kan anbefale stylisten jeg hadde. Leksjon 13. Litterære lag. Morgen Anna, har du lest den nye boken alle snakker om? Hei John, ja. Den diskuterer hvordan sofistikering bare var egnet for eliten. Interessant. Jeg synes det reiser noen viktige spørsmål om tilgjengelighet. Definitivt. Det antyder at bokstavtro vil gjøre for massene. Det er et tankevekkende perspektiv. Er du enig i det? Jeg ser hvor de kommer fra, men jeg synes alle fortjener dybde i litteraturen. Ekte. Litteratur skal være inkluderende, ikke eksklusiv. Nøyaktig. Det handler om å koble til ulike opplevelser. Jeg elsker den ideen. Bøker kan bygge bro mellom oss. Leksjon 14. Små ting betyr noe. Hei Anna,
Har du lagt merke til hvordan de små tingene gjør en stor forskjell? Hei John, absolutt. Det er de små tingene som betyr noe, vet du. For eksempel kan et enkelt kompliment lysne opp noens dag. Ja. Eller til og med en liten gest, som å holde døren åpen. Høyre. Disse handlingene viser vennlighet og omtanke. Det gjør de virkelig. Det skaper en positiv atmosfære rundt oss. Jeg tror vi alle bør fokusere på de små handlingene oftere. Avtalt. De kan skape en ringvirkning av positivitet. La oss starte en bevegelse av vennlighet, en liten ting om gangen. Leksjon 15. Redigering trender. Hei Anna, er samkjøringsapper populære her? Hei John, definitivt. De har blitt ganske populære og praktiske. Jeg har lagt merke til at de er rimelige og enkle å bruke. Nøyaktig. Det er flott for de som ikke har bil. I tillegg kan de bidra til å redusere trafikkbelastningen. Det er sant. Flere velger delte turer i disse dager. Har du brukt den nylig? Ja, jeg tok en tur til en vennsted forrige helg. Hadde du en god opplevelse? Leksjon 16. Søndagsrefleksjoner. Morgen Anna, gikk du i kirken denne søndagen? Hei John, ja, jeg dro. Søndag morgen i kirken er alltid oppløftende. Jeg er enig. Det føles som en ferie eller halvferie i Nord-Amerika. Nøyaktig. Det er en tid for fellesskap og refleksjon. Noen butikker kan til og med stenge tidlig for gudstjenester. Det er sant. Det viser respekt for tradisjonen. Jeg elsker hvordan søndager føles annerledes enn resten av uken. Jeg også. Det er en dag for å lade opp og få kontakt med andre. La oss gjøre det til en vane å dele søndagsopplevelsene våre. Leksjon 17. Viktige kjøkken. Hei Anna, har du sett de kjøkkenbutikkene rundt kjøpesenteret? Hei John, ja. Slike butikker selger også forklær og servietter. Nøyaktig. De har alt du trenger til kjøkkenet ditt. Jeg elsker det. Det er så praktisk å finne kjøkkenverktøy på et sted. Definitivt. De har til og med unike dingser som er morsomme å bruke. Jeg liker å lete etter interessante redskaper. De gjør matlaging morsommere. Høyre. Dessuten er det fint å ha stilige ting på kjøkkenet. Jeg er enig. Et vakkert kjøkken kan inspirere deg til å lage mat oftere. La oss sjekke ut den butikken sammen en gang. Leksjon 18. Arbeidsplasssensitivitet. Morgen Anna, jeg har lest om arbeidsplassproblemer. Hei John, hva syntes du var interessant? Jeg leste at seksuell trakassering vanligvis innebærer at en kvinnelig ansatt blir plaget av noen. Det er uheldig. Det fremhever behovet for bedre arbeidsplasspolitikk. Absolutt. Å skape et trygt miljø er avgjørende for alle.
Nøyaktig. Ansatte skal føle seg komfortable og respektert. Hva tror du bedrifter kan gjøre for å løse dette? Treningsøkter og klare rapporteringsprosedyrer kan hjelpe mye. Godt poeng. Utdanning er nøkkelen til å forhindre slike problemer. Leksjon 19. Prisstrategier. Morgen, Anna. Jeg tenkte på vår forretningstilnærming. Hei, John. Hva tenker du på? Jeg tror en fleksibel prisstrategi vil være fordelaktig for oss. Det gir mening. Det kan tiltrekke seg flere kunder med ulike budsjetter. Nøyaktig. Å tilby rabatter i langsomme perioder kan øke salget. Og det viser at vi bryr oss om kundenes behov. Høyre. Alt handler om å bygge relasjoner med våre kunder. Jeg er spent på å se hvordan denne strategien kan fungere for oss. La oss analysere tallene og lage en plan. Leksjon 20. Teatralske triumfer. Hei, Anna. Hørte du om skuespillerselskapet som nettopp ble dannet? Hei, John. Ja. Det ble den første triumfen for de involverte partnerne. Det er spennende. De bestemte seg for å iscenesette fremtidige verk sammen. Absolutt. Og samarbeidet kan bringe så mange kreative ideer ut i livet. Jeg lurer på hva slags skuespill de vil produsere først. Forhåpentligvis noe originalt. Nye historier kan virkelig fange et publikum. Høyre. Og liveopptredener har alltid den spesielle energien. Jeg er enig. Det er spennende å se skuespillere bringe karakterer til livet. La oss følge med på deres kommende show. Leksjon 21. Unike identiteter. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på familielikheter. Hei, John. Hva med dem? De har kanskje samme hårfarge og øyne som jeg har, men de er ikke akkurat som meg. Det er så sant. Selv søsken kan ha forskjellige personligheter. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan egenskaper kan variere mellom familiemedlemmer. Jeg tror det gjenspeiler våre unike opplevelser og valg. Absolutt. Alle har sin egen historie å fortelle. Det er det som gjør oss interessante individer. Jeg elsker å lære om disse forskjellene på mennesker. Leksjon 22. Minibaretikett. Hei, Anna. Har du noen gang brukt varer fra minibaren på et hotell? Hei, John. Ja, det har jeg. Det er praktisk, men kan være dyrt. Jeg vet. Jeg føler meg alltid skyldig for det. Høyre. Men noen ganger trenger du bare en matbit om natten. Nøyaktig. Så hvis jeg tar noe, spør jeg alltid om det kan fylles på. Det er smart. Det er greit å sjekke med personalet. I tillegg hjelper det å holde alt organisert for neste gjest. Ekte. Det handler om å være høflig mens du nyter oppholdet. La oss huske det neste gang vi reiser. Leksjon 23. Historiske møter.
Morgen, Anna. Jeg leste en interessant historie om Niagara-eskarpmentet. Hei, John, hva skjedde? En reisende klatret opp på skråningen og oppdaget et leir med indianere. Wow. Det må ha vært et fascinerende møte. Ja. De hjalp britene i løpet av den tiden. Det er spennende hvordan ulike kulturer samhandlet historisk. Nøyaktig. Slike øyeblikk former vår forståelse av historien. Jeg elsker å lære om disse forbindelsene. La oss utforske flere historier som dette sammen. Leksjon 24. Markedsføringsambisjoner. Hei, Anna. Tenker du fortsatt på å satse på en karriere innen markedsføring? Hei, John, ja. Det er et så kreativt felt. Hva tiltaler deg mest med det? Jeg elsker ideen om å lage meldinger som appellerer til folk. Det er et flott aspekt. Historiefortelling er kraftig i markedsføring. Absolutt. I tillegg liker jeg å analysere trender og forbrukeratferd. Disse ferdighetene er avgjørende. Markedsføring handler om å forstå publikummet ditt. Nøyaktig. Jeg tror det kan bli en givende karriere for meg. Jeg tror du vil utmerke deg på det feltet. Leksjon 25. Texas Ventures. Hei, Anna. Hørte du om den gründeren i Texas? Hei, John. Nei, hva gjorde han? Han startet sitt eget oljeleteselskap. Det høres ambisiøst ut. Var det vellykket? Vel, det var ikke så lønnsomt som han håpet. Det er tøft. Oljeleting kan være risikabelt. Nøyaktig. Men det er fascinerende hvordan folk tar disse risikoene. Ekte. Noen ganger er reisen viktigere enn resultatet. Definitivt. Det handler om å lære å vokse fra erfaringer. Leksjon 26. Finne felles grunn. Morgen, Anna. Jeg har lagt merke til noe interessant når jeg møter nye mennesker. Hei, John. Hva er det? Hver gang jeg begynner å snakke med en ny person, oppdager jeg at det er en viss interesse vi deler. Det er en flott observasjon. Felles interesser kan utløse fantastiske samtaler. Absolutt. Det gjør tilkoblingen mye enklere. Jeg elsker å oppdage disse fellestrekkene. Hvilke interesser finner du vanligvis? Ofte er det musikk eller reiser. Hva med deg? For meg er det vanligvis bøker eller filmer. Det er gøy å sammenligne favoritter. Ja. La oss utfordre oss selv til å finne flere felles interesser i vår neste samtale. Leksjon 27. Shoppinganbefalinger. Hei, Anna. Jeg trenger noen råd om hva jeg skal kjøpe i butikken. Hei, John. Hva ser du etter? Jeg er ikke sikker ennå, men jeg vil ha noe unikt. La oss også spørre butikkpersonalet om deres anbefalinger. Flott idé. De kjenner vanligvis de beste produktene. I tillegg kan de fortelle oss om nye ankomster.
Nøyaktig. Det er alltid nyttig å få ekspertuttalelser. Jeg er spent på å se hva de foreslår. Jeg også. Det kan føre oss til noe vi aldri forventet. Leksjon 28, Dickens og samfunnet. Morgen, Anna. Har du lest noen Charles Dickens i det siste? Hei, John, ja. Historiene hans er så sterke. Jeg synes det er fascinerende hvordan de ble skrevet i en tid da regjeringen gjorde veldig lite for å hjelpe de fattige. Det er sant. Dickens fremhevet kampene til de underprivilegerte. Karakterene hans bringer virkelig disse problemene til live. Nøyaktig. De får deg til å føle med situasjonen deres. Jeg synes litteratur har en unik måte å reflektere samfunnet på. Absolutt. Det kan inspirere til endring og provosere til ettertanke. La oss diskutere flere forfattere som takler sosiale problemer. Leksjon 29, allergibevissthet. Hei, Anna. Jeg hørte at du ikke hadde det bra. Hei, John. Ja, jeg har nyset mye i det siste. Jeg setter pris på det. Tror du det kan være en allergi? Det er mulig. Jeg har hatt lignende symptomer før. Kanskje du burde oppsøke lege. Ja, det tror jeg at jeg skal. De kan foreslå å kjøre noen tester for å være sikker. Det er en smart idé. Det er alltid godt å vite hva som skjer. Nøyaktig. Jeg vil føle meg bedre snart. Fortell meg hvordan det går. Jeg er her for å hjelpe. Leksjon 30, rompreferanser. Hei, Anna. Jeg tenkte å bestille et hotellrom for turen min. Hei, John. Det høres spennende ut. Skal du reise alene? Ja, det blir bare meg, så et enkeltrom burde være tilstrekkelig. Det gir mening. Enkeltrom er vanligvis rimeligere også. Nøyaktig. Dessuten foretrekker jeg å ha min egen plass. Jeg forstår. Det er fint å ha fred og ro når man reiser. Herre. Jeg kan slappe av uten å bekymre meg for å dele med andre. Har du et spesifikt hotell i tankene? Jeg vurderer den nye i sentrum. Den har gode anmeldelser. Leksjon 31, hagearbeidsrutine. Morgen, Anna. Hvordan går det med hagen din? Hei, John. Det blomstrer. Jeg vanner hagen min hver dag. Det er flott. Regelmessig vanning gjør en stor forskjell. Det gjør det virkelig. Jeg dreper også ugresset i hagen min for å holde det sunt. Ugress kan være en plage. Har du en bestemt metode? Jeg pleier å trekke dem ut foran eller bruke en hakke. Det høres effektivt ut. Jeg har hørt at mulching også kan hjelpe. Ja, mulching hindrer ugress i å vokse og holder på fuktigheten. Jeg kan prøve det for min egen hage. Leksjon 32, innkjøp av dagligvarer. Hei, Anna. Hvor pleier du å gå for dagligvarer? Hei, John. Jeg liker å gå på det lokale bondemarkedet.
Det er et godt valg. Ferske råvarer er alltid best. Absolutt. I tillegg støtter den lokale bønder. Jeg elsker atmosfæren på bondens markeder. Jeg også. Det er hyggelig å prate med leverandørene mens du handler. Har du en favorittleverandør? Ja, han som selger økologisk frukt. De smaker fantastisk. Det skal jeg sjekke ut neste gang. Leksjon 33, drømmedestinasjoner. Hei Anna, har du tenkt på din neste ferie? Hei John, absolutt. Jeg tenker på å reise til et sted med vakre strender. Det høres fantastisk ut. Noen bestemt sted i tankene? Jeg har vurdert Hawaii. Naturen er fantastisk. Hawaii er fantastisk. Strendene der er så pittoreske. Ja. Dessuten er kulturen og maten utrolig også. Definitivt. Jeg har hørt at det lokale kjøkkenet er et must-prøve. Jeg gleder meg til å prøve fersk poke and shavis. Høres deilig ut. Vi burde planlegge en tur sammen en gang. Leksjon 34, forstå fred. Hei Anna, har du noen gang tenkt på hva Martin Luther King Jr. gjorde for å fremme fred? Absolutt. Han oppmuntret til forståelse og forståelse for å erstatte vold med kjærlighet. Det er mektig. Budskapet hans var så virkningsfullt. Hvordan synes du det gir gjenklang i dag? Jeg tror det er enda mer relevant nå. Folk sliter fortsatt med konfliktløsning. Ekte. Hans tilnærming til fredelig protest er noe vi alle kan lære av. Ja. Det handler om dialog og empati, ikke bare å rope høyere enn opposisjonen. Nøyaktig. Tror du utdanning spiller en rolle i å spre budskapet hans? Definitivt. Å lære fremtidige generasjoner om medfølelse kan gjøre en forskjell. Det hele starter med bevissthet og forståelse, ikke sant? Leksjon 35, utfordrende, men likevel givende. Morgen Anna, jeg hørte at du nylig tok på deg et utfordrende prosjekt. Ja, det var tøft, men givende. Det presset meg virkelig til å vokse. Jeg kan tenke meg. Hvordan har det formet deg som person? Det lærte meg motstandskraft og viktigheten av utholdenhet. Det er flott. Å møte utfordringer fører ofte til personlig vekst. Absolutt. Jeg lærte å omfavne vanskeligheter i stedet for å unngå dem. Det er en sterk tankegang. Hva er det neste på agendaen din? Jeg planlegger å ta på meg et annet prosjekt som krever teamarbeid. Å samarbeide med andre kan være så berikende.